og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Jeg vil egentlig bare starte denne videoen her med å takke dere så mye for responsen dere har gitt meg på min forrige vlogg. Eller egentlig begge vloggene fra London har dere gitt skikkelig god respons på. Og jeg snakket jo om at jeg har et ønske om å slutte på p-piller, og det var dere så støttende overfor, og det setter jeg bare virkelig skikkelig pris på. Jeg har jo gjort det her i så mange år at det å plutselig skulle slutte, og det å plutselig skulle på en måte snakke om det, nesten var litt ubehagelig for meg, men hva er det gjort? I dag så er det mandag, og jeg kom hjem fra London fredagen som var, og har egentlig bare hatt en veldig, veldig rolig, deilig, chill helg hjemme. Det trengte jeg. Nå er det da en ny uke. Jeg har vært på trening, jeg har gjort litt uketandel, og nå bestemte jeg meg for å ta opp kamera, for nå skal jeg kjøre og hente to ulike pakker. Den ene har jeg bestilt selv, og den andre vet jeg faktisk ikke hva er. Veldig spennende, så det får vi finne ut da. Denne uka her så har jeg veldig lyst til å ha fokus på self-love og hva man kan gjøre for sin egen kropp og sin egen sjel og sitt eget hode, og hva man kan gjøre for å rett og slett bare sette av mer bra, positive ting til seg selv. Og det kan være alt fra å spise gode måltider til å få en bedre søvnrutine, til å begynne å gå turer. Altså det kan være å lese bøker, det kan være så mye forskjellig som du gjør kun for deg. Jeg vil i hvert fall ha fokus på denne uka her, og prøve å gi dere mine beste tips til hvordan jeg på en måte gir meg selv den optimale uka. Og altså, jeg må bare si det at jeg er så på en måte imot det der alt starter og skjer på en mandag. Altså, nei, det behøver ikke å starte og skje på en mandag. Om du ser denne videoen her på en torsdag, og du tenker at ok, shit, jeg har lyst til å teste ut noen av tipsene, eller i morgen så starter jeg, så tenker jeg at det er det beste tipset jeg har å gi. Fordi veldig mange går og tenker at man skal starte sitt nye liv neste måned, eller neste mandag, eller fredag om to uker, eller... Nei, kanskje ikke så mange som starter på fredag, men dere skjønner hva jeg mener da. Mange som ønsker endring i livet skyver det foran seg fordi de er redde for det, og de synes det er skummelt. Enten om det er å slutte å røke, eller om det er å drikke med vann, eller det kan være den minste lille ting. Så alle endringer synes jeg man skal begynne å planlegge og ta fatt i eller på så raskt som mulig. Så steg 1 for å på en måte nå målene dine, enten om det er jobbbasert, om det er treningsbasert, matbasert, hva nå enn det måtte være for noen mål, skriv det ned. Så fort du har skrevet det ned foran deg i en bok, gjerne med en liten sånn checklist eller noen ting, så har du på en måte muligheten til å alltid se det foran deg. Og også kunne se forbedring hvis du på en måte noterer litt underveis. Så det er virkelig et sykt bra tips. Og ta et par minutter på starten av dagen, eller på kvelden før du legger deg, og skriver ned ukentlige og daglige mål. Jeg vil i hvert fall denne uka her bli mye flinkere på å legge fra meg telefon når jeg går og legger meg. Når jeg og Anders går og legger oss, så kan jeg bli liggende og scrolle på TikTok, eller jeg kan bli liggende og svare på YouTube-kommentarer, eller bare la vår egen tid bli stjert, og det er så sykt dumt. Så det må jeg bli mye bedre på. Anders og jeg elsker for eksempel å se på Blacklist, og hvis vi sier sånn, vi bare tar en episode i senga, og så avsluttes episoden veldig spennende, så er det sånn, vi tar en episode til, og så plutselig ligger man der når klokka da er 2 på natta, og så skal man opp klokka 7. Det går ikke. Så jeg skal også virkelig prøve å jobbe med søvnrutinene mine, og få på plass det så godt det går. Jeg tror egentlig det var det jeg ville si akkurat nå, og så skal jeg ta dere litt sånn steg for steg gjennom mine beste tips, og hva jeg tenker om ulike mål, og ja... Egentlig bare hvordan jeg legger opp uka mi. Jeg starter også morgenene mine veldig ofte med å skrive ned 3 ting jeg er takknemlig for. Enten om det er at det er sol ute, at jeg har tak over hodet, at jeg skal spise en god middag, at jeg har sovet godt. Altså det kan være hva som helst, eller så kan det være takknemlig for en person eller personer. Det kan være mye forskjellig du er takknemlig for, men vær så snill, lov meg å huske på å lage det til en rutine at du er takknemlig for det du har i livet ditt. Fordi jeg tror i alle fall på det at om du gir gode ting ut i universet, gode tanker, deler av din egen takknemlighet, så vil du også få tilbake. Men nå har jeg kaklet nok her, synes jeg. Nå skal jeg dra og hente denne spennende forundringspakka jeg ikke vet hva er. Og så prekes vi litt senere. Da har jeg hentet begge pakkene, og den første pakka står det forsiktig på i store bokstaver. Og har The Body Shop Type på seg. Her ligger det en Hemp Overnight Nourishing Rescue Mask. Olala! Så ligger det en Hemp Hydrating and Protecting Shower Oil. Altså, yay, jeg elsker shower oils. Så er det pakke nummer 2, som er en pakke fra Lyko. Den her har jeg kjøpt og bestilt selv. Skal vi se. Oppi her så ligger det en rettetang. Jeg har rett og slett ikke hatt en rettetang på veldig lenge, og trengte det.
Så da bestilte jeg meg en sånn mini-rettesang fra Lyko sitt eget merke. Oppi her ligger altså rakkeren. Den var jo veldig liten nå da, men det er jo det jeg bestilte, så. Så det var altså innholdet i disse to spennende pakkene. Jeg tenker egentlig bare å kjøre hjemover. Anders, han er ferdig på jobb 8, og klokka den har blitt 5. Så jeg skal begynne å forberede litt mat og sånne ting, og så ser vi bare hva som skjer. Let's go home. Planen nå er egentlig bare at jeg skal ta meg en dusj. Veldig, veldig deilig. Jeg tror jeg har vært på trening nå og få hoppa inn i dusjen. Men jeg ville bare snakke med dere om en liten ting igjen før det. Jeg har dessverre ikke på meg noe over. Jeg må bare stå sånn her, litt sånn froskevinkel. Men jeg skulle bare si det at noe som gjør at jeg føler meg dritbra, er å lage en ny, fresh Spotify-liste. Gjerne kall lista typ favorittquoten din, eller bare gladliste, eller at du på en måte bestandig har en liste du kan sette på når du har kjipe kvelder, trege morgener, rett og slett bare en trøtt, dårlig dritt da. Så du setter på en sånn happy spilleliste. Når jeg fjerner sminka, så pleier jeg å stå og høre på musikk som gjør meg glad, sånn at enten om det er morgen eller kveld, så skal jeg på en måte kunne få en litt sånn feel-good-følelse av å høre på musikk. Så det er kanskje et litt sånn simpelt råd, men for min del så har det i hvert fall vært med å hjelpe meg veldig, veldig mye. Et annet tips er selvfølgelig å være flink på å rense huden sin, gjøre hudpleie, stå og massere ansiktet sitt når man smører inn krem, rett og slett bare på en måte ta på seg selv, gi seg selv en klem, ta på ansiktet sitt, selvfølgelig med rene hender, hygienepolitiet. Men dere skjønner greia mi, vær mer connectet med deg selv. Jeg for eksempel gir jo klemmer til folk hele tiden, og elsker å kose med andres hår, flette, kile og sånne ting. Og det høres kanskje litt creepy ut å sitte og kile seg selv, men på en måte bare, rett og slett, ja, bli bedre på å ha kontakt med din egen kropp og ditt eget hode. Og gjør liksom disse små stega for å connecte mer med deg selv. Nå vil jeg bli kvitt den grusomme vinkelen her og heller tipse dere litt når jeg er ferdig å dusje. Så jeg skal hoppe i dusjen. Ferdig dusja og ren og pen. Håret mitt lukter så godt. Jeg har smørt inn med olje og varmebeskyttende. Og skal egentlig bare la det lufttørke. Men et annet tips jeg vil komme med, det er litt sånn tips fortløpende. Noe vet dere sikkert fra før, noe har dere kanskje ikke tenkt så ofte på. Men et tips jeg har å gi er det her med å ikke tenke på hva man skal fjerne fra kostholdet sitt, fra det man spiser hver dag, men heller tenke på hva man kan legge til. For sånn som jeg da, jeg elsker melkesjokolade. Jeg har laktoseintoleranse, jeg skal egentlig ikke spise det på grunn av at jeg får vondt i magen. Men jeg spiser uten å tulle en rute melksjokolade hver dag. Kun fordi jeg har lyst på det. Fordi jeg unner meg det, og fordi det er noe av det beste jeg vet om. Det må ikke nødvendigvis være melksjokolade. Det kan være vegansk sjokolade, det kan være karamellsjokolade, det kan være smørboksjokolade, det kan være hva som helst. Altså, sjokolade, jeg må ha en firkant hver dag. Og det her er en sånn greie jeg bare hver eneste dag gleder meg til, unner meg, gjerne etter kaffen, eller bare, nå har jeg akkurat tatt den ute, men jeg kan gjerne ta den til. Så virkelig, tenk at når du spiser, skal du spise mer grønnsaker, mer frukt og grønt. Ikke kutt ut brød, ikke kutt ut å spise mel, ikke kutt ut å spise alle disse tingene her som ris, potet og pasta og sånne ting, fordi, å, det har jeg hørt at du legger på deg. Det er sånn, nei. Jeg har virkelig ikke alltid vært så her selvsikker på mat, og jeg har ikke alltid hatt så mye kunnskap om mat og inntak som det jeg har nå. Jeg teller absolutt ikke kalorier. Det var en periode hvor jeg brukte en app for å tracke kalorier og tracke matinnhold. Det er kanskje 3-4 år siden nå. Og da var jeg inne i en så sinnssyk dårlig periode. Jeg husker at jeg skulle ha glattkjøring den ene dagen jeg startet på det programmet som jeg hadde funnet på nettet, hvor jeg bare skulle spise et eple i løpet av en dag. Jeg begynner nesten å gråte når jeg tenker på det, for jeg får så vondt av meg selv. Jeg skulle bare spise et eple på en hel dag, og så skulle jeg drikke grønn te. Og det her gjorde jeg. Jeg spiste et eple, og da hadde jeg vært våken siden klokka 6, jeg hadde glattkjøring klokka 9, og jeg kjente bare at magen min skrek etter mat. Jeg hadde så sykt vondt i magen, og resten av dagen så spiste jeg ingenting. Jeg gikk bare rundt og drakk grønn te, og det her gjorde jeg kanskje i 4 dager i strekk. Og jeg tenker bare, stakkars, stakkars meg, som trodde at det her var en løsning, og at jeg kom til å fly ned i vekt på liksom 1, 2, 3, hvis jeg spiste et eple og drakk grønn te. Det funker ikke, det er ikke bra for deg, det er bare
superfarlig for kroppen din og for hodet ditt, ikke minst. Så ikke utsett dere selv for alle mulige superdietter og super bruk denne elektriske maskinen på maven din, så får du sixpack. Fordi hadde det vært sånn at man kunne drikke en grønn detox-te for å gå med i vekt på 2 dager, eller hvis man bare kunne holde en maskin inn til magen sin for å få sixpack, ja, da hadde vel bare alle gjort det. Det er ikke sånn at man går på trening, og så løfter du vekter i 2 dager, og så plutselig så har du biceps på størrelsen med en gorilla, liksom. Det, nei. Og det er bare så viktig å få det der realistiske synet på at livet er ikke ment for å holde en selv tilbake, for at man skal begrense seg selv og gå og angre på at ikke man koste seg med bløtekake i bursdag, liksom. Jeg orker ikke å sitte på gamle hjem og tenke, søren at ikke jeg drakk den brusen, fordi da skjedde deler det. Det er sånn, livet er for kort til å holde på sånn. Så nei, jeg vil bare virkelig peppe dere og minne dere på at dere er så sjukt bra nok som dere er. Prøv vel å tenke hva det kan legge til kosten min, hva det kan spise mer av. Og det her med mat kan jo være et veldig, veldig følsomt tema for noen. Jeg har flere i min nære krets som har slitt med ulike typer av spiseforstyrrelser, og jeg vet at det ikke bare er så lett hvis man sitter i en spiseforstyrrelse og sier sånn, begynn å spise mer, eller begynn å spise ditt og natten. Det er ikke så lett. Men gjør det til en prosess, akkurat som alt mulig annet. Det er som jeg sier, man kan ikke bare gå på treningssenteret og få muskler, og man kan heller ikke bare bråbestemme seg for at nå skal jeg bli helt frisk i forhold til mat, og så plutselig så bare funker alt 1000 ganger bedre enn det gjorde for et par timer siden. Det er en prosess, man må lære, og husk at fakta og kunnskap bare er bra for deg, og du ikke trenger å drikke grønn te eller spise et eple. Og det er det for at du skal være bra nok som du er. Over til noe litt annet. Den uka her så følger jeg og Anders den kokeboka her som jeg fikk til jul. Og vi skal i dag spise en rett som er ganske tidlig i boka her. Altså den boka her kan jeg anbefale på det varmeste. Det er alt fra pasta til pizza til taco, rester, hummus, gulrotsuppe, pesto, quesadillas. Altså den her er så bra når det kommer til å ville kutte ned på kjøtt. Det er en kjøttfri bok, men om du ikke ønsker å bli 100% vegetarianer, så kan du jo bare ta inspirasjon og ha bare noen hverdagsmiddager som er uten kjøtt. Så i dag tenkte vi å spise sprø pita drøm, som ser sånn her ut. Jeg kommer sikkert ikke til å se sånn her ut, men det er i hvert fall kikarter, en grønn mos og valgfri topping. Så den her har jeg vært og handlet inn til i dag. Det er en veldig enkel rett som er ferdig på kort tid, står det. Så jeg håper det. Så nå har klokka blitt rett før 7. Anders er ferdig på jobb om en times tid. Så jeg tenker egentlig bare at jeg begynner på det her etter hvert. Og skal selvfølgelig ha med dere på det. Et siste tips fra meg før jeg skal gå og lage mat er virkelig å sette stemninga for deg selv om du har tid og mulighet til det. Jeg elsker å tenne lys og bare skru av den vanlige lyset man har i taket og tenne på duftlys eller telys eller hva enn. Altså, kjære vene, det gjør en så stor forskjell, og det gjør alt ting, stemninga og alt, bare så mye lunere og koseligere. Personlig så elsker jeg Wild Fig-lyset fra Rituals, det er nesten brent opp, og så har jeg også The Origins-lyset her, som lukter helt nydelig, og bare noen vanlige lys på siden her. Så har jeg også lys her, og lys der, og lys i vinduet, og lys på bordet, og lys overalt. Så jeg skal lage sprø pita-drøm, som visst nok skal ta 20 minutter. Vi starter klokka nå! Maten smakte så godt, og nå tenkte jeg å vaske ansiktet mitt, og så skal jeg ta dere med på litt planlegging og sånt i morgen. Vanligvis så ville jeg kanskje... Just give me a second. Det jeg skulle si var at vanligvis så hadde jeg kanskje satt meg ned nå, for jeg skulle gått og lagt meg og skrevet litt om morgendagen og sånne ting, men det kan være vel så fint å gjøre det i morgen tidlig sammen med dere. Så jeg skal bare rense ansiktet mitt, og så... ses vi igjen i morgen.
Nå har det blitt tirsdag, og jeg glemte helt å filme til morgenen i dag. Jeg gikk opp, spiste frokost sammen med Anders, hadde en hyggelig morgenstund og dro på trening. Nå har jeg akkurat kommet hjem og tenkte med en gang at jeg har lyst til å skrive litt med dere. Den boka her fikk jeg faktisk av min fantastiske sjelevenn Triana, når jeg sov hos henne og var med henne på workshop i sommer. Så den boka betyr veldig mye for meg, og den skrev vi i når vi var på workshop. Dette er ikke noe forsøk på å lage sånn bullet journal Mina Jakobsen opplegg, men det er kun en slags notisblokk for din egen del, sånn at du kan kunne skrive ned det som er viktig for deg, eller det som er motivasjonen din denne uka her, eller det du vil få gjort denne uka her. Fordi så fort du har det skrevet ned, så får du det så mye mer realistisk foran deg. Og da er det kanskje også lettere hvis man kan sjekke av at man har gjort det. Her har jeg faktisk skrevet veldig mye om self-love på den første 20 sidene her cirka. Og tre ting jeg ville fokusere på den 12. juli når vi var på denne workshopen her. Det var å bearbeide traumer, redsel og angst. Jeg trenger ikke å gå noe inn i dypet på det, men ja, det trengte jeg virkelig å jobbe med. Så trengte jeg å lære meg å si nei, fordi at det tok over livet mitt at jeg ikke klarte å si nei. Og så trengte jeg forstå at alt som skjer i livet skjer for en grunn. Og de tre tingene der synes jeg er tre veldig fine punkter. Og det er også veldig fint å sitte her et halvt år senere og se tilbake på at jeg har blitt mye bedre på alle punktene. Jeg har også skrevet mål for fremtiden. Jeg har skrevet om hva de tre målene gir meg for noen følelser. Hva jeg vil jobbe med. At hva jeg kan føle, det kan jeg også jobbe med å heale på mange forskjellige måter. Og at jeg må snakke til meg selv, lytte til hjertet mitt, og ikke lytte til det der automatiske egoet som bare går etter lette løsninger og ting og ting. Så ja, veldig mye spennende. Jeg kan eventuelt lage en egen liten del av den boka her en dag, fordi inni her så står det sjukt mye bra. Alle de sidene her handler egentlig om at man skal slutte å klage, slutte å skylle på, slutte å føle seg liten, slutte å dømme. Altså man skal rett og slett skjønne at det er en mening bak allting, og at Vinnie, hva er det som skjer med deg, jenta mi? Hva er det som skjer? Kom! Du har litt oppmerksomhet, eller? Nei, du kan ikke velte det da, din lille kørst. Liten avbrytelse fra Vinnie der altså, men det jeg egentlig bare vil si er at hvis ikke du har en blokk akkurat nå, så kan du begynne å skrive på notater, og så kan du ha det som et mål i løpet av uka at du skal gå og kjøpe deg en bok. Fordi jeg synes i hvert fall personlig at allting blir mye bedre så fort jeg skriver denne. Så, da starter jeg med å skrive mål for uka. Nå har jeg da bare laget en kort oversikt over noen mål som er viktige for meg denne uka her. Jeg har lyst til å redigere ferdig de videoene jeg skal redigere. Jeg har lyst til å lage gode middager. Være med på farmenvisning, det skjer på torsdag. Jeg har lyst til å ta nye hull i øra, det skjer også på torsdag. Jeg skal drikke mye vann utenom trening, for når jeg er på trening så drikker jeg naturligvis mye vann. Men når jeg ikke er på trening så er jeg veldig dårlig til å drikke vann. Og så skal jeg filme en video med Lone og Anders. Et siste mål jeg vil legge på er legge bort mobilen oftere. Og så lager jeg et nytt emne som heter «Jeg er takknemlig for...» Og i dag er jeg veldig takknemlig for at det er sol. Jeg er veldig takknemlig for at jeg klarte øvelsene på trening. Og jeg er veldig takknemlig for at jeg er frisk. Så enkelt kan det altså gjøres. Ikke så veldig sprekt eller pent eller noen ting. Altså det bryr jeg meg virkelig ikke noe om. Hvis det er viktig for deg at det skal se fint ut, så absolutt bruk gjerne tid på det. Men for meg så er det bare viktig at det skal være oversiktlig, og at det skal være mål jeg tror jeg kommer til å klare. Så det her er en veldig fin måte for meg i alle fall til å få sortert tankene mine, til å få en oversikt over uka, om jeg kommer på i morgen tidlig eller i kveld, at ok, det er noe jeg har lyst til å legge til, det er noe jeg er ekstra takknemlig for eller sånne ting, så bare skriver jeg det på, og alt som skrives ned i denne boka her, blir i boka og gjør at jeg kan på en måte se tilbake på tidligere uker da, også fremover, og tenke at shit, det var det store høydepunktet da, det synes jeg var vanskelig da, og det betyr rett og slett bare veldig mye for meg å ha en sånn guidance, om jeg kan si det sånn. Så det vil jeg virkelig råde dere til å lage.
Jeg har ikke fått tid til å hverken meditere eller gjøre yoga i dag. Og det er kanskje litt nytt for dere, fordi det har jeg ikke snakket så veldig mye om på YouTube. Det har jeg ikke snakket så mye om på YouTube. Men det er en veldig, veldig viktig del av hverdagen min for å håndtere stress og slitsomme tanker. Og generelt bare for å få balanse i livet. Det er noe jeg gjør egentlig. Jeg setter av og våkner opp litt før hver morgen for å få tid til det hver morgen. Og så prøver jeg også å gjøre det hver kveld, fordi om ikke så er jeg veldig, veldig urolig om natta. Så jeg tenkte å sette meg og meditere, men aller først så vil jeg bare gi dere en friendly reminder på. Og jeg synes ikke man skal gå med tights som gjør vondt. Den er heldigvis veldig, veldig stretchy. Så finn en tights som er behagelig å bevege seg i. Og ikke føl at du skal gå og holde deg for magen når du er på trening. Fordi alle har en mage. Her ligger det innvoller. Her fordøyes all maten du spiser. Alt det digge du får i deg. Det ligger inni her. Ikke vær skamfull ovenfor den, holdt jeg på å si. Eller hva, Mini? Eller hva? Er du litt sånn maset i dag, du? Er du litt maset i dag? Jeg tenkte jo egentlig at jeg skulle vise dere hvordan jeg mediterer og gjør yoga og sånne ting i denne videoen her. Men det er liksom noe som gjerne tar alt fra 10 til 20 minutter. Og så er det på en måte todelt. Så jeg tenker sånn, det kan være en fin egen video hvis det er noe dere er interessert i å se. Jeg gjør meditering og yoga stort sett for å på en måte komme inn i meg selv, roe ned, stresse ned, dempe alle uroheter jeg har inni meg. Og for min del så er det en veldig, veldig stor hjelp i hverdagen. Men det er jo ikke alle som nødvendigvis tror på det, eller føler de har tid til det. Men jeg for eksempel velger rett og slett å stå opp før, eller å gå og legge meg litt før, for å faktisk få tid til å gjøre det her. Så det er veldig, veldig viktig for meg. Men jeg tenker at jeg kan vise dere det i en annen video, fordi det er litt detaljert. Og det er ikke det at det nødvendigvis tar så lang tid, men hvis man aldri har gjort det før, så tenker jeg at jeg nødvendigvis ikke er den beste guidancen for å gjøre det riktig. Men jeg skal rett og slett bare sette meg og meditere litt. Ok dere, nå har det blitt onsdag, og jeg vet egentlig ikke helt hva slags vlogg det her ble, eller video ble det egentlig. Dere har jo ikke fulgt meg gjennom hele dager. Jeg har egentlig bare preka litt med dere de siste dagene når jeg har følt for det. Og personlig synes jeg noen ganger at det kan være deilig å se noe annet enn vlogs, uten at det skal være liksom en challenge eller en sit-down video hvor jeg kun sitter på samme sted. Så jeg tenkte at hvis jeg spredte det litt utover, så ville det være litt mer interessant å se på. Og kanskje har en eller annen lært noe av det jeg har sagt i videoen. Jeg synes egentlig bare det at mental helse, psykisk helse, personlig velvære i form av syke og kropp og hele deg, burde være veldig mye mer pratet om og prioritert. Altså, folk går jo i spinn for å få gode karakterer, og for å trene, og for å være kjærester, og for å være venner, og for å gå på ski, og alle skal gjøre alt alltid, og det går ikke. Det blir i hvert fall veldig, veldig vanskelig for deg, og da kan man føle på et press som bare er så umenneskelig høyt, og til slutt så bare kan man risikere å gå på en vegg da, fordi man ikke tar godt nok vare på seg selv. Men jeg håper i hvert fall at dere har likt den videoen her. Den var jo litt annerledes som sagt, men uansett skulle jeg ønske at jeg kunne sett på en sånn her video for noen år siden selv. Så jeg håper at dere kanskje har lært eller blitt inspirert til å gjøre noen endringer i livet. Du vet hva som er best for deg selv. Utforsk, finn ut av ting, og så heier jeg veldig på dere og oss og alt bra vi kan gjøre for oss selv hver dag. Så da ses vi veldig, veldig snart igjen. Neste video tror jeg dere også kommer til å like veldig godt. Det er nemlig en video med Lone og Anders, så det kommer til å bli veldig moro. Men da prekes vi snart igjen. Ha det!